I dag det 13,5 million syrere som helt avhengige av nødhjelp for å overleve. Det var et folk på 22 millioner. 13,5 av dem trenger nødhjelp hver eneste dag nå. Det mat, det rent vann, det medisinsk hjelp, men det også varme pledd for å overleve. Så det millioner av barn som ikke får gå på skole, og som trenger muligheter til å kunne komme seg til skole, og det fordi skolen ødelagt. Mange av sykehusene ødelagt, sykebilene ødelagt. Og så kommer vinteren. Vi kjenner en kald vind nå. Vi vet at mange hus ødelagt. Vi vet at det vanskeligheter med å få strøm fordi elektrisitet gått. Vi vet at det vanskelig og dyrt med fyringsolje. Det blir en knallhard vinter. Den fjerde vinteren i denne krigen. Og gjennom å være til stede her inne på tvers av frontlinjen og inne der behovene å møte folk som Syria Røde Halvmåne som Internasjonale Røde Kors som våre delegater fra Norges Røde Kors så kan vi hjelpe flere hvis vi får hjelp til å hjelpe.